er det Bjarne har funnet på nå? Det er bare én måte å finne ut det på. Her er jeg! Hva er det som døde? Har dere mistet munn og mele alle sammen, eller? Si hva det er, da! Der står navnet ditt på kofferten. Nei, så flott! Skal du reise noe sted, Leonore? Nei, gi dere litt, da. Tenk at den endelig er kommet. Hva? Det var fint, altså, for den har jeg savnet. Hva? Jeg har nemlig bedt om å få hit noen av de fine kostymene mine. Å, mange av de gode gamle minnene mine ligger nedi her. Men Leonore, få se dem! Jeg liker gamle minner. Ja. Nei, dere, nå må ikke dere mase sånn, da. Nå må det, kanskje Leonore gjerne vil ha disse tingene for seg selv. Nei, jeg skal med glede vise dem frem. Ja. Hjelp meg litt, du. Ja, ta i deg, Max. Det går bra. Jeg vil legge opp her. Så flott koffert og så mange fine merker. Leonore? Ja? Er du sikker på at du ikke skal reise noen steder? Ta det med ro, Bjarne. Jeg liker meg så godt her på stasjonen, jeg vet. Med gode venner og mange nye minner. Ja. Leonore, ja? Få se hva som er inni kofferten. Ja. Men kanskje vi skulle ta den bort på kafébordet. Der er det lettere å pakke. Det var en god idé. Hjelper det til, Max? Ja. Det var heldigvis ikke så tunge minner. Det er jammen interessant. Har du tenkt på hvordan det ville være hvis alle i hele verden var helt like? Ja? Hva om alle i hele verden var helt like? Akkurat som de der borte. Hei, jeg er en gutt. Og dette er mammaen min. Jeg er ikke mammaen din. Jeg er postmannen. Hvem er mammaen min da? Og dette er mammaen din. Nei, jeg er faren hans. Jeg er mammaen hans. Hvem sin mamma da? Jeg vet ikke. Jeg ser ikke forskjell på dere. Jeg blir helt forvirret av dette her, jeg. Jeg er i hvert fall sikker på én ting. Dette er kona mi. Skal vi vedde? Er du mammaen min? Nei, jeg er gutten din, ja, mamma. Jeg har litt post til en av dere, men... Jeg vet ikke hvem. Den er nok min. Jeg er pappa. Ja, men jeg venter brev. Vent litt. Hold opp! Vent litt, da. Dette blir jo ikke noe ordning på. Men kom hit, mamma. Jeg vil prøve noe. Hva om vi prøvde noe sant? Hva synes du om det? Ok, pappa. Ja, jeg kommer. Du er neste mann. Hva kan jeg gjøre for deg? Ja, det er mer hva jeg kan gjøre for deg. Snu deg rundt. Ja. Helt rolig nå. Sånn. Se på den, du. For en praktfull bart. Tusen takk. Postmann. Ups. Still det her. Den er oppvakt, postmann. Nå der. Ok. Ja, den var flott. Hvordan liker du den? Også du, små. Ja, her er jeg. Fint, gutte. Hva skal jeg få? Vel, hva om du får... En bitteliten skyggelur som dette er. Boy, tusen takk! Ok, da tror jeg faktisk det er litt lettere. Hei, ja! Og du er mammaen min! Og jeg er gutten din! Hei, sønn! Hei, mannen min! Hallo, nå ser jeg det. Du er kona mi, og du er sønnen min. Hei, jeg har litt post til deg. Nå går vi inn alle sammen og får litt å drikke. Ja, så gjerne, kone. Ja, det vil jeg også, mamma. Ja, der så vi det. Det er bare bra at alle i hele verden er forskjellige. Sesam, lukk deg opp! Nå skal vi se da hva som skjuler seg i denne skattekisten. Jeg er nesten like spent, jeg som dere, altså. Det er lenge siden jeg har sett opp i denne her. Hva? Det er akkurat slik jeg føler det når jeg går omkring på loftet mitt, blant alle tingene mine, altså. Ja, det kan jeg tenke meg.
Ja, vet dere hva? Ja. Oppi her så har jeg samlet ting som jeg har fått når jeg var rundt og sang i fjerne land. Vet du hva fjerne land er? Hva er fjerne land for noe? Ja, ja. Nei, du skjønner det at det er fjerne land. Det er land som ligger langt borte. Ja, og der snakker de helt annerledes enn her. Og tallene heter noe annet også. Dere, alle liker jo å samle på ting. Jeg mener, noen samler på dukker og andre på frimerker, eller tepper, eller bøker. Eller jeg har billetter. Ja, alt mulig. Ja, man kan samle på alt mulig. Men vet dere hva jeg samlet på? Nei. Klær. Klær fra fremmede land. Ja, klær som sa noe om det landet som jeg besøkte. Skal vi se nå? Åpner du? Å, nei, se på dem. Ser du det glitter? Å, dette er en av de fine kjolene mine. Ja, det er den jeg hadde på meg når jeg skulle synge for erkehertoginnen i Milano. Dere vet den med paljetter og epaulett. Og papiljotter og alt. Og papegøye. Er den ikke flott? Den er grønn. Hold den altså, skal vi se om jeg finner noe mer. Den var grønn. Hva er det? Den! Se på den da, den. Den fant jeg i Marokko. Marokko? Marokko, ja. Marokko. Se på den da, den. Er den ikke flott? Det er det sikkert, Leonora. Enda mer? Det er en hatt! En hatt fra Kina! Fra Kina var det hattet! Ja, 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 jeg synes du er fin. Her er din kimono fra Japan. Fra Japan! Japan, Bjarne! Og se de fine dragene, da. Se på stoffet. Nydelig farge. Er det ikke flott? Den er blå! Blå, ja. Se på ryggen hennes også. Ja, ser det fint der? Ja, vi ser det godt. Ja. Har du vært alle de stedene? Og her, dere. Nå skal dere få se. Og den, dette er litt en sari. Se om jeg får det til. Hvor er den fra? Jeg er fra India. Ja, ja. Se sånn ser jeg ut som jeg er på øynene. Du blir liksom en helt annen når du har på deg sånne klær, Leonora. Jeg kjenner deg nesten ikke igjen. Jeg kjenner alltid Leonora igjen. Jo, men det er riktig som Alfa sier. Det er ikke lett å kjenne igjen folk når de plutselig skifter om til helt andre klær. Ja, du for eksempel, Max, du ville jo ikke kjenne igjen meg, du, hvis jeg kom med helt vanlige klær. Hotidmann! Jeg ville kjent igjen deg på batten, ja. Jeg ville alltid kjenne igjen Hotidmann i vanlige klær. For uniformen hans er vanlige klær for Hotidmann. Ja, sånn som den mannen der ute på perrongen. Ute der ute? Ja, se. Jeg lurer på hva han er for noe. Tror du han kommer fra Kina? Nei, han er nok ikke fra Kina. Nei, for han ser jo ut som alle andre mennesker. Han bruker sånne klær som de som reiser på Sesamstasjon hver dag. Vet dere hva vi kan? Vi kan leke en morsom lek. Ja, vi kan leke... Vi kan leke, hvorfor tror dere han er her? Akkurat nå, i dag, leken! Ja, jeg ikke vet jeg, altså, men det ser ut som han venter på toget fordi han skal ut og reise. Nei, han skal nok ikke reise, Leonora. Han har ikke kjøpt billett av meg. Nei, han skal ikke reise, for han har ikke bagasje. Altså, dere, da har vi konstatert en ting. Han skal ikke ut og reise. Men hva skal han da? Han venter på noen. Ja. Thank you.
er U. Det er bokstaven U. Og ordet uniform begynner med en U. Vet du hva en uniform er? Se her. Fotballuniform. Baseballuniform. Sjømannsuniform. Soldatuniform. Korpsuniform. Politiuniform. Brandmannuniform. Postmannuniform. Kokkeuniform. Togføreruniform. Hvis han står ute og venter på perrongen, da venter han på toget. Ja, vi vet det, Max, men han venter nok ganske sikkert mer på noen som kommer med toget. Ja, men se så fint han går, da. Han går fram og tilbake. Du, tror du kanskje han var militærgeneral når han var liten? Ja, det tror jeg det. Nei, jeg synes han ser så alvorlig ut, ja, Alfa. Kanskje han er prest? Ja, nei, jeg tror heller at han er politikonstabel, Bjarne, for de pleier å gå sånn, forstår du, med hendene på ryggen, så patrullerer de sånn hjem og tilbake. Ja, det var klart at de var Kanskje han er skuespiller? Kanskje han øver på den rollen han skal spille når erkehertuginnen kommer på besøk til Sesamstasjon? Ja, kanskje det, Max. Men du vet, skuespillere spiller ikke når de skal være seg selv. De spiller bare når de står på scenen og skal forestille en annen enn den de egentlig er. Unnskyld meg. Oi. Men er toget i rute? Og ja, jeg synes nå jeg har ventet i det uendelige. Å nei, det kommer om noen minutter. Men kanskje de vil komme inn her og vente så lenge? Ja, ja det var kanskje en god idé. Det, ja, det er så god. Ventetiden litt fortere. Ja, kom. Kom inn i vår varme stue. Dere, nå må vi ikke være for nysgjerrig, altså. Det er viktig at mannen får lov til å sitte i fri. Han virker tydeligvis litt spent og nervøs. Nei, se på denne hatten her, dere, hva? Den er fra Spania og har slør. Snerten, vil jeg si. Ja, den er noe for deg, den begynner man. Og tror du det? Sånn, ja. Sånn, ja. Nei, du, jeg tror at den passer bedre til Alfa, jeg. Du, skal vi se. Åh, den kledde deg, du. Senorita. Det er da vel ikke så fælt? Åh, du skjønner ingenting! Jeg må gråte. Er det for meg? Nei, jeg er ned for. La oss gråte sammen. Alt er så tragisk. Men det er godt å gråte. Ja, men det er vondt også. Er du trist fremdeles? Jeg tror faktisk det. Jeg føler meg bedre. Det hjalp å gråte. Mener du det? Jeg får kjenne etter. Nå finnes jeg ikke trist med.
Vi er så glade! Prøv å vise følelser. Det er du godt av. Vis andre at du er trist, og at du er glad. Jo, altså, unnskyld oss, men vi leker en veldig morsom gjettelek som vi har kalt Gjett hva den mannen gjør her i dag-leken. Ja, og nå lurer du bare på en liten ting. Har du lyst til å være med å leke? Ikke var det en pussig lek, det, men la gå. Hvis det ikke passer, så må de bare si ifra. Vær så god, det er en sesam, Toddy. Ja, Max vet det passer, for mannen trenger selskap. Du skjønner, vi lurer bare på hvem du er. Og hvem du venter på. Og hvorfor du er her. Det var da voldsomt til interesse for min person. Ja, de får virkelig unnskylde oss, men du skjønner det at det hele begynte med at Leonora fikk sende en koffert som var full av klær og kostymer fra den tiden hun var sangerinne og reiste omkring i Europa. Da, ja, og så sa jeg det at klær skaper folk, sa jeg. Ja, og så sa jeg det at det kan være vanskelig å kjenne igjen mennesker hvis de plutselig forandrer seg, hvis de tar på seg noe annet enn det vanlige og sånn. Ja, og så kom vi da til at de måtte være general. Prest? Skuespiller? Eller politi? Ja. Eller omreisende generalprest, politiskuespiller. Max har aldri sett en generalpolitiprestskuespiller. Nei, der tok dere nok feil alle sammen. Ja, for jeg er egentlig skredder. Skredder? Ja, ikke nå lenger da. Nå er jeg pensjonert. Men jeg hadde til og med mitt eget verksted. Ja, det hadde jeg. Så jeg har alltid vært glad i klær. Ja, det er velur. Det er dette som er så trist. Ja, for jeg hadde en sønn som jeg så gjerne ville skulle overta. Men det ville ikke han. Nei, og så begynte vi å diskutere da. Jeg sa så mange dumme ting. Til slutt så reiste han sin vei, for vi ble uvenner. Det var leit. Ja. Det var fryktelig trist. Ja, var det. Ja, men man kan jo bli venner igjen, bare man klarer å snakke sammen. Ja. Om tingene. Det er nok så det, men det er ikke så lett å snakke sammen når man bor veldig langt fra hverandre. For sønnen min, han ville ut i verden. Han ville prøve lykke. Som det heter. Og så dro han sin vei da. Han dro helt til Amerika. Helt til Amerika? Det var langt. Ja, det er derfor jeg er her i dag. For han har nemlig der borte fått seg kone og to barn. Her. Se der. Det er barna. Og derfor er jeg her på Sesam stasjon for å møte dem igjen her. Ja, altså konen da, og de to barna. Sønnen din, det er jo det som er så fryktelig trist. Han hadde ikke tid til å reise, sa han da, på grunn av forretningene sine. Jeg ville så gjerne ha møtt han igjen også. For da kunne vi jo snakket sammen, ikke sant? Og så kunne vi jo blitt enige om alt det dumme fra den gangen. Ikke sant? Jo, det er jo fint at familien kommer. Ja, for da vil de jo bli venner igjen. O Tidemann. Hva er det nå da, Max? Går det tog til Amerika? Nei, det går ikke noe tog til Amerika. Ikke Sesam-tog engang? Nei. Det er synd, for jeg vil at alle her på Sesam stasjon skal være glade. Det er hyggelig det, Max. Men den som venter på noe godt, venter aldri for lenge. Leonora, siden du snakker om å vente, så hallo, hallo! Sesam-toget venter straks inn i sporet! Kom og sutt og tar høy og ta imot det. Ja, da skal vi gå ut. Ja, da. Men hva er det for noe med deg, Vesle Pem? Jeg har gått meg bort. Og hvordan greide du det, da? Jeg kom til parken sammen med broren min, og så begynte jeg å leke med huskene. Og så kunne jeg ikke finne noe sted.
Kanskje han slår ball sammen med de store guttene der? Hei, gutter, kom bort hit en liten tur. Hei, hva er det? Er dette broren din? Nei, det er ikke han. Broren min ligner på meg, bare større. Hva med han? Nei. Er det han? Nei. Han? Nei. En han der, da? Nei, det er ikke han. Finn! Hei, Fredrik! Hvor har du vært? Ja, nå er jeg spent. Jeg har øvet og øvet jeg på en liten velkomsttale. Det betyr jo ingenting, for de forstår jo ikke norsk en gang. Uff, ja, nei. Det gjør kanskje ikke noe, for jeg kommer jo ikke til å huske hva jeg skal si. Men bare jeg ikke dummer meg ut da, en gang til. Ja, nei, ta det bare med ro, så. Bare gjør og si akkurat det du har lyst til. Tror du han kjenner dem igjen, Alfa? Ja. Ja, men tenk om de ikke kommer da. Og da vil han bli fryktelig lei seg. Ja, men Bjarne, det er klart at de kommer. Men det var synd at tønnen ikke kom, for da kunne de ha blitt skikkelig venner igjen. Og det hadde vært fint. Det hadde vært best for alle sammen, det. Men nå kommer de. Det blir bare for fint for å møte igjen. Det er spilt, Alfa. Ja, det var mye kjennende igjen. Ja, det var mange med tog i dag. Ja, ja, få lykke til da. Morgen. Ikke glem da at ingenting er som en klem om de glemmer å si det du skal ha. But is you not? Is you? Is, I mean, you are. Oh, my daughter-in-law. Hello. Hello. My boy. Ja. Å, Bjarne, nå er det nesten som på film. Ikke tøy sånn. Hello, far. Hva? Nei, kom du allikevel? Oh. Bjarne, Donny, nå er det som på film. Jeg skal ha... Jeg sier bestandig, det er alltid hyggelig på sesamstasjon. I'll take the luggage. Gå inn i huset, gå inn i min stasjon. Hva? Det er på bånet din. Alfa! Ja, ja, ja. Så gikk det bra til slutt, da. Ja, ja, faen, god tur. Hei. Å nei, at folk aldri kan lære seg til å passe tiden. Jeg unnskyld meg, fru, men de har nok kommet for sent til det. Men er det noe jeg kan gjøre for dem, så får de bare si fra. Å, de store, sterke mann. Tror du de kan hjelpe meg? Jeg tror jeg besvimer. Men kjære, det vi må, det er ikke det. Du må. Nei, du store min. Nei, gikk jeg på limpinnen igjen, altså. Og hvem var det som sa at skuespillerne bare spilte når de sto på scenen? Ja, som du vil. Rek meg deres hånd, madame, og la meg få geleide dem inn til vår ringestasjon, hvor jeg vil servere dem en kopp med sesamtoddy, og ellers overlate dem til min sovre betjening. Så mange år har gått, du reiste bort. Vi er blitt gamle nå. Det gikk så fort. Jeg har roser i mitt knappe når du kommer. Jeg har roser i mitt knappe når du kommer. Mange roser vil jeg gi deg, varmt velkommen vil jeg si deg. Jeg har roser i mitt knappe når du kommer. Jeg står og venter her og er litt spent. Snart rønner toget inn.
kan ha hendt? Jeg har roser i mitt kjærke. Den er vakker og god. Grønnsaker er alltid sunt, året rundt, så her, vær så god, Alfa. Å, det skal bli godt. Den enden, sånn. God nam, nam. Agurke, det er veldig godt, veldig godt. Nam, nam. Så deilig. Smaker en liten bit, da. Men hei du, det var vel ikke mulig å få fiska en billa til? Du store min, hva skur min i himmelblå? Da foreslår jeg at du prøver deg med et aldri så lite kast bort i luka til Bjerner. Det er akkurat det, takk skal de ha de. En liten lomotorsk jeg er. Fadrullandei, hei! Var det mulig å få fiska en billa til du? Fisket billett? Nei, beklager. Det går ikke an å fiske billetter. Å, jaså? Det alt kan fiskes, pleier jeg å si. Alt kan fikses og fiskes. Ja, det gjelder ikke billetter, dessverre. Ja, de må kjøpes. Ja, ja, ålreit, ålreit da. Men, ja, men fiske og kjøpe, vet du, det kommer jo ut på ett. Jo, for får du ikke fisk av fisk,
så kjøper du fisk, sant? Og får du ikke kjøpt billetter, så fisker du billetter. Den billetten kan bare kjøpes! Nei, men rolig, det var da bare en spøk. Spøk? Man spøker ikke med billetten! Ja, men unnskyld da, men du skjønner jo det, betjent, at jeg sitter jo inn på et trangt kontor hele vinteren, og da sitter jeg og klapper på en gammel skrivemaskin, og så skriver jeg sånne kjedelige rapporter som ingen i verden gidder å lese. Og, men så, skjønner du, når våren kommer, da kommer trekkfuglene! Jo, ja, trekkfugler er ålreit det, men trekkfisk er bedre. Trekkfisk? Ja. Det har jeg aldri hørt om før. Nei, men det spiller ingen rolle, skjønner du, for at trekkfisk, det er laks, ja, laks som kommer fra det store havet. Ja. Og så svømmer den deilige laksen oppover elva. Jeg forstår. Og så der, ved foten av elvebredda, der står jeg klar med stanga for å ta en svurs frutt klask. Så har du den i panna. Ja, jeg forstår. Jeg må passe meg litt her, sånn at vi ikke havner i panna mi, hva? Nei, ingen fare, nei da, for at her har jeg en sånn liten øvelseskrok jeg, som jeg bruker når jeg da skal øve meg i fiskingens edle kunst av woppa! Det er en fest og fisk, skal jeg se. Ja, du, den gikk jammen langt! Ja, visst. Å fiske, det er tingen, det, Bjarne, det er verdens beste hobby. Hobby? Hobby? Kanskje jeg skulle prøve å fiske litt også? Hobby? Ja, visst. Sånn. Jeg vil prøve å hoppe. Jeg er tørr. Han er våt. Nå er jeg våt også. Kom inn. Nei, hallo du. Hallo. Ja, det var litt av en overraskelse. Det er jo ikke hver dag jeg har gleden av sånt besøk. Skal vi se, du vil kanskje ha noe å spise? Ja. Eller hva? Kaker. Kaker. Ja, kaker. Altså, nei, jeg har ikke noe kaker i huset akkurat nå, men jeg kan jo fortelle hva jeg har. Jeg har mye bedre enn kaker. Du skulle gitt meg litt vink, vet du. Men det tar ikke lang tid å lage noe. Hadde du sagt ifra, så hadde alt stått klart. Alt stått klart. Alt stått klart, hadde du sagt ifra, så hadde alt stått klart. Går det bra, gamle venn, takk for sist. Kaker. Hadde du skrevet brev, så hadde jeg holdt fest. Velkomstfest med deg som gjest. Hadde du skrevet brev, så hadde jeg holdt fest. Med velkomstkomité og alt. Hvor er kakene? Jeg vet ikke hvor du kom fra. Derfra? Har du sagt hvor du var? Overalt. Men jeg skal ikke være kulten, for jeg vet at du er sulten. Du får spise det jeg har. Å ja. Hadde du sagt ifra, så hadde alt stått klart. Hvor er nå? Veldig snart. Åpenbart. Hadde du sagt ifra, så hadde alt stått klart. Går det bra, gamle venn, takk for sist. Hei, hvor ble det han? Men den stekes. Ferdig. Nei, det går ikke så fort, da, vet du. Hvor lenge? Du må stå en stund. Jeg er sulten. Roa. Jeg vil ha kaker. Jeg ser på klokka, den har ikke ringt ennå. Hvor er det? Ja, den er snart ferdig. I boksen. Det tikker. Nå er den ferdig. Nå. Nå. Først må du ønske. Skulle ønske deg at det var kaken. Hadde du sagt ifra, så hadde alt stått klart. Alt stått klart. Alt stått klart. Hadde du sagt ifra, så hadde alt stått klart. Går det bra, gamle venn, takk for sist. Ikke verst. Går det bra, gamle venn, takk for sist. Kake. Hva er det? Det er bare en strek. Er det en strek rett opp og ned? Nei, det er mer enn det. Nå er det en strek med en trekant. Et flagg. Og nå er det en strek med to trekanter. Jeg vet det. Det er en paraply. Nei, det var galt. Tre trekanter. Hva er det? Nå er det fire trekanter. Det er en drage. Akkurat det er det. Ja, det er en drage. Nei, nå skjer noe med den. Det falt på siden. Hva stykket falt du? Hva er det? Så klart! Det er en fisk! Så det var det det var! Samme, hva? Da
var det noe rart. Det her var lærne, ja. Og du synes kanskje at det er litt rart at jeg er så glad i å fisk. Og du har noe litt rett også, for egentlig så har jeg aldri likt fiske. Men så tenkte jeg at jeg kunne prøve å finne meg en hobby som var litt annerledes og sånn, og dermed så satt jeg på kroken så å si. Og så var det så deilig å komme ut i det fri, og stillhet og natur og spenning. Så en gang iblant så må jeg bare ut i naturen her, ikke? Unnskyld, fru fisker. Jeg tror jeg har satt meg fast i hobbyen din. Jeg tror bare du må passe deg litt i randet her, for jeg har fått noen ting på kroken. Hva da? Oi, oi, oi. Det er noe som freser. Og det er noe kjempedigert noe. Hva da? Du, verden, har du sett noen sånne krefter da, du? Og bare ikke snøre rykt og så. Kanskje det er en trekkfisk? Det var morsomt, det trekker i hvert fall skikkelig tungt i snøret. Ja, det. Men tenk om, kanskje det er noe farlig? Og det er i hvert fall stort. Ja, det skulle ikke forundre meg. Hvorfor er det? Har du sett noe så svært da? Og så er det rødt, så vidt jeg kan se. Men så drar det meg nesten over enden her. Jeg skal ta og dra deg, for jeg er sterk. Ja, hva gjør du? En, fire, fem, seks, sju, åtte, hva kan dette bety? Om jeg tar større. 9. Landkrabbar. Nå skal fiskaren Johannes fortelle om orda på, i og under. Det første ordet vi skal snakke om er ordet i. Nå sitter jeg i en båt. Forstått? Jeg sitter i båten. Kan du se det jeg ser? En bitteliten fisk har svømt inn under båten. Jeg er i båten, men den vittigste fisken er under båten. Nei, skulle du sett. Nå står båten på den vittigste fisken. Jeg er i båten, og båten står på fisken. Fisken prøver å erte fiskeren Johannes. Jeg er nå under fisken, men ikke lenge. Og nå vil jeg oppatt i båten. Litt av en luring. Jeg kan ikke sette meg i båten, fordi at båten, den er i fisken. Dumme vesle fisken. Ja, ja. God hobby. Nei, nei. Når du skal ønske noen god fisketur, da heter det skitt fiske. Skittfisk! Nei! Skittfisk! Nei! Skitt!
Fiske. Ja, riktig. Skitt fiske. Jeg må skitt fiske selv, Max. Du fisker sikkert mange flotte stasjonsfisker. Uppla. Ja. Der er dagen. God tur. Jo, takk for det. Hallo, Max. Så kaldt det plutselig ble på hodet mitt, da. Hvor er luren min? Har du tatt luren min, Max? Jeg har ikke tatt lua di, Tidemann. Hva er dette for noe, da, om jeg tør spørre? Det er en stasjonsfisk. Du hadde jo tatt luren min, da. Max hadde ikke tatt lua di, Tidemann. Max hadde fisket den. Max, med det der, la meg få luren min tilbake, du snill. Først fisket Max stasjonsfisken. Nå fisker Max hele Otydemann. Jeg får jo luren min da, Max. Hold opp med det der. Du trimmer, Otydemann. Og tøy og bøy. Kroppen blir fin når du tar i følge. Hold opp med det tøyset der da. Max, hold opp, vær så snill. Jeg bare spøkte, Otydemann. Jeg lekte at lua di var en stasjonsfisk. Ja vel, Max Mekker. Men i arbeidstiden så leker man vanligvis ikke. Nå er det jo snart bare oppe i tårnet man kan føle seg noenlunde trygg. Og derfor så kan du ta deg fri resten av dagen, Max. Så du kan vel leke til fra deg og få dyrket denne nye hobbyen din. Har jeg fri nå, Otydemann? Ja, fra denne stund har du det, Max. Det er flott, Otydemann, for da kan jeg fiske enda flere stasjonsfisker. Fisker små, stasjonsfisker små, er gule og blå. Stasjonsfisker, kom nå, så skal Max fiske dere nå. Det var godt dikt. Her er vel kanskje best å passe seg litt, ja, og så advare alle de andre som er her. Om at det ruster omkring en fiskegal hobbyfisker. Så. Det er fin hobby. Han dykker ned på havbunnen. Han tar med seg noe. Han tar med seg et stort skjell. Et skjell. To store skjell. Tre skjell. Fire skjell. Fem skjell. Nå er han ferdig. Da skal han opp. Nå skal han opp til overflata. Nå er han oppe. Han åpner sekken og tar ut skjellene. Et skjell. Han legger dem i sanden. To skjell. Tre skjell. Fire skjell. Fem skjell. En krabbe. Huff da. Ned? Ned? Opp! Er det noe fisk på bunnen, eller? Stasjonsfiskebagaden er klar, Max. Håndfisk på. Brum, brum. Der går den. Det napper. Det napper. Brum, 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 brum. Oi, oi, oi. Hallo, Alfa. Er det trygt her nå, tror du? Da Tidemann sa det var enda igjen løs med fiskedilla her på stasjonen. Jeg vet ikke riktig, Helene Ola. Kanskje det? Jeg får bare håpe at det går bra. Alfa, er du ferdig? Håpe?
Jeg er her nede for å hjelpe, skjønner du, Leonora. Ja, ja, men å hjelpe, det er en god ting, det, Alfa. Du napper. Ja, du skjønner at jeg er nede her, jeg. Det er liksom på bunnen. Og så er Max der oppe på land. Ja, vel, ja. Og så fisker han. Å, ja. Jeg kom lenger hit. Ja, du skjønner, han fisker stasjonsfisk. Å, nei. Nei, ikke han også, da, Alfa. Jo, han gjør det. Det er ikke sikkert han får noen fisk, da. Men han sa til de store fiskene, den finner du helt nede på havets bunn, sa han. Og det skal liksom da være her. Ja vel, men får han noen fisk, da? Ja, han får noe i hvert fall. Det napper, det napper. Å, her var det masse. Nå kommer det en hel stream med stasjonsfisk. Fort. Kommer det noen flyndre også? Max, nå har vi agn. Nå biter. Nå biter. Er du klar? Jeg kjenner det napper. Nå biter. Det napper. Fisk, ohoi! Oi, jeg sier det. Den er tung. Rydde litt her, skjønner jeg, kanskje. Skal vi... Nei, men i alle dager. Var det ikke noe mer som lå der, da? Max! Er det der du er? La meg få den kofferten, Max. Nei! Den skal stå her. Fikk fisken midt i huet. Max! Fisk ned alle de andre stasjonsfiskene også, er du snill, før jeg blir helt tullerusk. Ja, Leonora må jo også få seg en hobby. Skal du råde fiskebakken? Nei, takk, Alfa. Topp! Bønnen! Toppen! Bønnen! Toppen, toppen, toppen! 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 Bunnen! Og nå, mine damer og herrer, jenter og gutter, har jeg den store ære å presentere dere for verdens største teller av tall. Den store telleren vil gjøre et utrolig forsøk på å telle til ti. Du, Erling. Hva er det du gjør? Jeg har annonsert verdens største teller av tall. Oh. Han skal telle til ti, rett foran øynene på dere. Og hvem, tør jeg spørre, er verdens største teller av tall? Jeg. Du? Ja. Ha. Vil du høre at jeg teller til ti? Klart. Det går for det samme. Ok. I farta. En. To. Tre. Det er ikke verst så langt. Helt fint. Flott, ja. Ja. Ok. En. To. Men... Tre. Jeg vet på at du ikke trodde jeg skulle komme så langt. Bare fortsett å telle, du, Erling. Bare fortsett. Ok. En. Men... To. Tre. Erling! Hæ? Hvorfor begynner du forfra igjen? Hvorfor kan du ikke bare fortsette fra der du slutta sist? Jeg kommer ut av tellinga. Altså, hvis noen forstyrrer meg, så må jeg begynne forfra igjen. Og det har du tenkt å gjøre nå også. Ja. Ikke sant? Starte helt fra begynnelsen igjen. Ja, det stemmer. En. En. To. Tre. Var det du som knurret? Ja. Det var jeg. Jeg tenkte meg det. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Prosit. Takk, takk. En. To. Sa du noe, Bernd? Å, nei, nei, ingenting, nei, nei, bare fortsett, bare fortsett. Det var fint. En. En. To.
og sju. Åtte. Ni. Ti. Endelig. Takk alle sammen. Takk, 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 takk. Det var ikke det flott. Jeg er bare glad du kom igjennom det, jeg. Ja, nå er det over. Og nå skal jeg fremsi alfabet. A. B. C. Dette orker jeg ikke. Ikke avbryt, du snill. Jeg leser alfabetet. A. A. D. E. Du store all verden, her gjelder det å passe seg, ellers ender man vel opp som flyvefisk. Redde seg den som reddes kan. Ja. Sett meg litt her hos dere, jeg. Ja, fint det er. Åh, jeg blir helt utslitt, jeg, av denne fikse fiske-ideen til Max. Ja, så Nora, så du er havnet på kroken du også, da? Ja, ja, ja. Leonora! Man kan si hva man vil om Max Mekke, men han går i hvert fall inn for sine interesser med liv og sjel. Ja, ja, det er sikkert. Se her, Leonora. Skal du få litt saft av meg? Å, takk skal du ha, Bjørn. Vær så god. Oi. Max, nå er jeg både trett og rar av å være fisk for deg. Ja, det er jo hyggelig at Max har fått en hobby, men en hobby skal da være hyggelig for andre også. Det er jo over alle grenser, det. Ja, visst. Jeg tror vi må gjøre noe med Max. Ja, ja, det vi kan gjøre, vi kan gjøre det. Max! Var jeg spent? Bra. Men vi kommer du med stasjonsfiskene din nå da, Max? Paraply og sjekk. Åh, trodde du det var stasjonsfiske? Stasjonsfisker finnes ikke lenger. Det var da enda godt. Hvorfor finnes ikke stasjonsfiske lenger, Max? Paraply og sjekk. Max er ferdig med å leke stasjonsfisker. Åh, ja, men det var hyggelige nyheter, det, Max. Ja, hør, Max, vi her på stasjonen, vi dine venner. Ja, vi har nå besluttet oss til at du trenger litt fri. Ja, vi trenger fri, vi andre også. Ja, ja. Men vi har liksom da bestemt oss for da, at du kan ta deg fri i dag. Ja. Ikke sant, eller? Jo da, jo da. Og videre har vi besluttet oss til å tildele deg Sesams reisestipend med togbilletter, der du kan reise hvor du vil og ha det morsomt. Ja, billetter! Ja, de er morsomme alltid! Ja, Max vil ha morsom billett. Jeg vil fiske ordentlig. Jeg vil ha fiskebillett. Nei, men det finnes ikke det billetter det går an å fiske med. Nei, det du må ha, det er fiskekortet, Max. Ja, men jeg vil ikke fiske kort, jeg vil fiske langt. Jeg vil fiske langt av gårde. Jeg fisker lange fisk. Jeg vil fiske langt inn i skogen. Jeg vil til langvann. Til langvann? Max, ja, det er jo der Max-kulpen ligger, det. Ja, men Max, da, det er jo bare rett rundt svingen her, det er jo gjennom tunnelen. Du kan ikke få billett til langvann. Nei, det finnes ikke, for toget stopper ikke der. Det er ikke stasjon der engang, Max. Jeg drar til langvann uten morsom billett. Max Mekker har mekket sitt eget tog. Ja! I langvann er fiskene lange. I kortvann er fiskene små. I rundvann er fiskene runde. I blåvann er fiskene alltid blå. Men fisk er jo fisk likevel. Fisker fra morgen til kveld. Jeg fisker om lange og små. Jeg fisker om grønne og blå. I ferskvann er fiskene ferske. I saltvann har fiskene salt. I varmvann er fiskene varme. I kaltvann får fiskene meget kaldt. Men fisk er jo fisk likevel.
Jeg fisker fra morgen til kveld. Jeg fisker opp lange og små. Jeg fisker opp grønne og blå. Klar for avgang, Max! En fisk her, en fisk når den svømmer. En fisk her, en fisk selv på land. Og natten, når fiskene drømmer. De drømmer som jeg om et fiskevann. En fisk er jo fisk likevel. Jeg fisker fra morgen til kveld. Jeg fisker opp lange og små. Jeg fisker opp grønne og blå. Skitt fiske da, Max Mekker! Ja, kjør på skitten! Passer du på kiosken så lenge, Alfa? Mens jeg følger Elisa ut? Ja, men det er klart jeg kan. Flott. Ja. Jeg kan sette her. Så. Jeg spenner mine skier. Det er så langt i heien. Ja, no, no, no. Hei, sånn. Så. Der. Og. Ser du etter noen? Ja. Ja, jeg skal møte en venn av meg her, men toget er jo ikke kommet ennå. Ja, jeg liker alltid å være ute i litt god tid. Det er bra. Skal vi se, skal vi se, skal vi se. Her er altså stasjonen. Så blir det opp gjennom de dype skoger, og der ligger fjellheimen og venter på oss. Skal vi se, over Gufsenuten, ned gjennom trange skare, og der, der kan vi sette opp teltet. Og der kommer en bjørn og skremmer dere. Det er en bjørn. En bjørn, du. Å nei, vi er nok ikke redde for noen bjørner. Det er nok heller de som er redde for oss. Er dere så farlige, dere, da? Nei, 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 men du vet at dyrene ute i naturen, de vil helst unngå all kontakt med oss mennesker. Det er bare når de føler seg truet eller blir skremt at de blir farlige. Ja, jeg er ikke noe farlig. Nei. Det er kanskje fordi at alle har vært så snille med meg. Så rart at dyr blir farlig når det blir skremt. Nei, ja. Ja, vet du, hvis jeg blir skremt, da blir jeg bare redd, da. Se, jeg ser hjemme i meg. Der, gjennom i hund, og over sjøen. Var det noen som ble skremt her nå, tro? Skremt?
Nei, jeg kommer ikke rett til toget snart, da. Ja, du forstår det. Jeg skal møte denne vennen min altså, her på stasjonen, og så skal vi videre sammen med det toget. Du, har du tenkt å reise langt, eller? Ja, langt. Altså, vi skal på alle tiders drømmeferie her. Til fjells! Skal dere helt opp på fjellet? Ja, visst hvor ellers. Ja, finnes det egentlig noe herligere her i verden enn fjellet? Nei, det er vel sant. Jeg må vel kjøpe billetter, jeg. Skal vi se. Det må du. Ei, oi! Pass, pass for fiskestangen, så du ikke går på kroken. Ja. Ja, det var billettene. Nå skal vi se. Billetter. Hallo? Fiskestang? Han skulle vært her i går, da Max fikk fiskedille. Ja, det må vist være nå i luften. Max, ja. Max har ikke kommet tilbake fra fisketuren, da. Jeg lurer på om han har fått noen fiske. Ja, altså, de kan i hvert fall bruke så ståplass og sitteplass. Det var en gang en bjørn. Som naus, så venene hans både skalv og fraus. Hallen for nasen, da nys du ikke så! Han helt på et tå. Og naus igjen. Og helt seg for munnen. Hallen for nasen, i fje! Men bjørnen, stakkar, helt seg for kne. Han måtte jo det. Men nyset det kom. Vent, skal du høre. Han helt seg for øyre. Nei, for asen! Hold deg for asen! Hold deg for den når du nys! Men hysj! Han tok i for to. Men han greide det nå. Han helt seg for nasen. Fikk blomster til vasen. Og snipp, snapp, snile. Så kunne bjørnen smile. På. Ned i. Under. Gjennom. Og rundt. Landkrabber. Kom dere i båten nå. Jeg har plass for 20 av dere. Nummer 1. 2. Kom igjen nå. 3. 4. 5. 6. 7. Bare fortsett. 8. Skinn ned nå. 9. Ut i båten. Splitt mitt seil. Halverbord. Rolig nå. Tross av slakk. Ja, men det er bra at dere har lært å svømme. Da er det bare å fortsette. 10. Rett ut i båten, 11. 12. Ikke så dristig. 13. 14. 15. Kom igjen. Kom igjen, 16. 17. 18. 19. 20. For et tall. Til 20. Det var det, matroser. Jeg har ikke plass til flere enn 20. Opp med akre og kast plass! Du, unnskyld. Jeg skal videre med toget her, men jeg skulle møte en god venn av meg her. Ja, de skulle ikke tilfelligvis ha sett en på min alder her, vel?
Ja, du skjønner, vi skal på en liten ferie, en liten drømmeferie ved havet. Å, ved havet, du! Ja. Ja, ja. Ja, ingenting er som en tid ved havet, pleier jeg alltid å si. Nei. Ja, i min tid så var jeg ganske habil havfisker, forresten. Ja, akkurat. Ja. Nei, jeg pleier alltid å fiske fra land, ja, men ingenting er som det salte havet, hva? Ja, som sjøsprøyt i det gamle hår, hva? Ja, som måkeskrik. Ja. Men heldigvis så har vi et jernbanespor som går til havet også. Ja, vel? Ja, da jeg pleier alltid å si at fra Sesam stasjon kan man med Sesam komme hvor man vil. Det er grenseløst. Men, nei, men om jeg kan huske å sette noen strandkledd her. Nei. Ja, nå er det noen inne på stasjonen der, så... Nå blir jo toget stående litt her, så du rekker å ta en tur inn og titte. Jeg gjør det, ja. Ja, da. Ja, men da stikker jeg nå og ser etter, jeg. Gjør det. Ja, så drar vi videre til Lillevik etterpå. Ja, ja. Lykke til, da, både med reisen og fiske. Ja, takk. Ja, det er to billetter til fjells. Ja, og det ble to vindusplasser. Ja. Hallo, Petter. Hallo, Lai. Ja, hallo. Den gamle venn, nå gleder jeg meg sånn, altså. Fjellheimen venter. Du ligger ved stranda i Lillevik, hæ? Du, det var da pussy antrekk du hadde. Jeg? Ja. Ja, det kan jeg jo si om deg også. Det er jo et pussy antrekk for å ligge ved havet. Ved havet? Sa du Fjellheimen? Hæ? Ærlig talt, Fredrik. Du. Tuller ikke du litt grann nå? Vi var vel enige om at vi skulle til fjells i år? Vi var enige. I år var det jeg som skulle bestemme. Det var vi enige om. Nei. Altså, hør nå, vil du være så snill og se hva jeg har tatt med meg her? Jeg har jo hele bagasjen, jeg har jo sett en tur med fjellhøyster. Du har jo alt sammen ute i toget. Ja, men så få det ut derfra da, så får vi hele toget med de tingene som er fjellutstyr. Skal de to få en hyggelig tur? Må de jammen forte seg blitt en ned? Ja, ja, hva er det? For nå går toget snart. Ja, men solfaktor er jo helt fantastisk. Ferien. Da er vi klare. Det er bare å hoppe i, Karim. Kom igjen. Hei, Bernt. Hva skal dere? Å, hei du. Jeg skulle til å gi min nevø Per et bad. Er det sant? Ja. Nå, Per, hvordan går det? Er det sant? Søt fyr. Ja, veldig. Har alt dere trenger? Hæ? Jeg mener, har alt dere trenger til badet? Ja, jeg har, skal vi se, jeg har et håndkle der borte. Mm-hmm. Vaskeklut. Såpa ligger i Karim. Og vann er passevarmt, ja. Bernt! Bernt! Dere trengte å putte ungen opp i det, karret! Er det noe gærent? Hva er det for noe? Noe gærent? Det er jo ikke det eneste ting han kan leke med. Kaller du det planlegging? Jeg kommer tilbake. Jeg beklager det, Per, men vil du ha et eller annet å leke med? Å, det var dumt. Erling? Hva er det? Se her, Per. Ikke verst. Erling! Ja. Her er noen få badeleker. Noen få, hæ? Du kan ikke ta et bad uten badan. Sant, badan? Så vi tar og... Jaha! Og så en seilbåt som badan kan leke med. Det er bra. Det holder. Det er bra. Opp i karret nå. Kom igjen. Skal vi se. Det som er fint er to seilbåter som seiler om kapp. Ikke sant? Nei, det trengs ikke. Det holder. Skal vi se. Hva med en haj som svømmer? Nei, det er ikke en haj. Det er bare leketøy. Nei, Erling, nå holder det! Vi trenger ikke mer! Og hva med den dingsen her? Jeg vet ikke hva det kalles, en ring eller noe. Og dere trenger en badeball! Ja, det er fint! Nei! Hold opp! Gi deg nå, Erling! Hei, du, Per. Liker du svaner? Det er en svane. Ser du? Opp i vannet, men. Erling! Og her er en babysvane som kan svømme sammen med. Ser du, babysvane? Erling! Hva er det, Bernt? Det der går ikke an! Jeg kan ikke gi Per et bad i en masse leketøy! Kan du ikke? Nei, så klart ikke! Åh, men det gjør ikke noe. Ikke vær redd, det der skal jeg ta meg av! Hva er det du... Hva... Men, Erling, hva er det du gjør? Ja, du sa du ikke kunne bade opp i alle lekene, og jeg ville ikke kaste bort vannet. Sant, badan. Ankomstmannsmikker i sko 1! Hei! Det var fint at du kom, Max! Sånn! Takk skal du ha, Leonora! Er det tordenvær her? Max liker vann, men ikke regn! Nei, det der er bare to gode venner som holder på å bli enige. Men har du hatt noe fiskelike da, Max? To friske fisker. Så sannelig! Du har fått to fisker!
to friske fisker. Jeg synes ærlig talt det ser litt slapp ut, jeg. To friske fisker, Leonora Dorothea. Du mener ikke friske fisker, Max. Du mener ferske fisker. Sikkert, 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 sikkert. Ja. De svømte i tulpen, to fisker små. Men dem er Max i hånden nå. Max fikk dem på kroken, det gikk så lett. Og nå kan han spise seg god og mett. Spis fisk, spis fisk, bli frisk, bli frisk. Det beste du kan gjøre er å gå med angrestang og snøre. Spis fisk, spis fisk, bli frisk, bli frisk. I elver, hav og bekker finnes fisk for deg og for Max Mekker. Snart reser i panna to fisker små, som vi skal ha til middag nå. Ja. Anglerstang og snøre, spis fisk, spis fisk, bli frisk, bli frisk. I elver, hav og bekker finnes fisk for deg og for Max Mekker. Spis fisk, spis fisk, bli frisk, bli frisk. Det beste du kan gjøre er å gå med anglerstang og snøre. Spis fisk, spis fisk, bli frisk, bli frisk. I elver, hav og bekker finnes fisk for deg og for Max Mekker. Leonora Dorothea, ja? Har du en god idé til hvordan man skal lage god mat av to fisker? Å ja! Jeg er så glad i fisk! Da må jeg tenke litt. Skal vi se? Da jeg ringte deg, så sa du da var jeg enig. Jeg vet ikke, Max, det er jo umulig å konsentrere seg i dette bråket her. Du, altså, jeg har kjøpt billetten, ikke sant? Jeg har kjøpt dem selv. Jeg har kjøpt en til deg, og en til meg. Det blir to billetter, ikke sant? Ja, og de to billettene, de kan byttes. Nei, ikke sant, de billettene her. Nei, men de skal ikke byttes, disse billettene her, fordi jeg har kjøpt selv. Du skal være med på fjellet, du. Ja, men jeg kan jo ikke gå på fjellet i en strandmadrass. Ja, men jeg kan da vel ikke gå på stranda med fjellstøvler. Det ville jo virke direkte komisk. Altså, det ville være lagt. Unnskyld meg, altså, ser ikke de at jeg, min kamerat og vi, altså, vi står oppe her. Ja, altså, hvis de bare kan holde på med det de skal holde på med, min gode mann, så skal nok vi ordne dette her, ikke sant? Ok, ok, men kom ikke etterpå, si jeg ikke prøvde. Hør her, disse to billettene. Disse to billettene her, de bytter vi. Nei, de bytter vi slett ikke, vi skal ikke bytte dem. Nei, nei, de skal ikke byttes. Ikke rør dem. Nei, nei, ikke byt de billettene, ikke rør de billettene. Altså, vi skal på fjellet, vi var enige med at du... Nei, vi har ikke bestemt oss, men jeg er ikke enig med deg. Og da må du være enig med meg, for ellers kommer vi ingen steder. Altså, vi skal på fjellet. Vi skal ikke... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14! Ja, han telte til 14. Ja, jeg blir redd igjen når noen krangler over hodet på meg! Ja, ja, skal dere krangle? Ja, da kan dere gå ut og gjøre det! Ja, jeg liker ikke å selge billetter til noen som krangler over hodet mitt! Nei... Nei... Du verden! Jo, ikke bare det! Ja, men nå har Tidemann og jeg, vi har prøvd å si at toget går snart! Ja. Og nå gjør det! Ja, se der! Ja, du! Nei, nei, du, ta håndkleet ditt selv, da! Vent, vent! Vent, vent på oss, da! Hallo! Hallo! Vent! Hei, da! Ja, ja, gutter! Dette var siste tog i dag, da. Hva? Ja. Si... Hei. Nei. Nei, det kan ikke være mulig. Nei, det kan ikke være mulig. Alt ikke. Nå må jeg gå inn på... Siste, han sa siste. Jeg seiler han går inn. Alt sammen er ødelagt, jeg. Du. Det er Lars, i hvert fall. Dette er det verste jeg har vært med på. Du skjønner ingenting, jeg nå. Du kunne vel... All bagasjen min, da. Det er det eneste jeg har igjen, dette her. Ja, ja. Nå er jeg så fortvilet at jeg... Nå skjønner jeg alt sammen. Hva da? Ja, jeg har aldri hørt Bjarne telle akkurat sånn før. Nei, hvordan da, mener du? Nei, for han var redd. Og det var derfor at han ble sint. Og det var derfor han telte helt til 14. Ja, oi, oi. Da var han sint. Ja, men du... Når jeg er sint, vet du, da teller jeg bare til 10. Det holder. Du, vi mente ikke å skremme den stakkars betjenten vi... Ja, klart, vi gjorde jo ikke det, men altså... Dette er jo så sørgelig. Ja, visst er det det. Ja. Altså...
Vi har vært skikkelig dumme, har vi vært. Ja, ja dumme oss ut. Ja. Vi hadde jo glede av sånn, vi var på vår måte. Ja, så passet liksom ikke gledene sammen da. Nei, akkurat. Nei. Så dette er skikkelig sørgelige saker, gutter. Ja, det er sørgelige saker, ja, det er sånn. Ja. Men, det behøver kanskje ikke være like sørgelig hele tiden. Ja, hvordan da? Nei. For nå er jo all bagasjen til strandmannen på toget som kjørte sin vei. Ja, ja, det får han ikke tilbake før senere. Ja. Nei, så nå har du jo bare din bagasje å tenke på. Ja, men han kan jo ikke gå på fjellet han uten skikkelige fjellstøvler. Hva skal han med de fjellstøvlene på stranda da? Ja, og så bagasjen min, det er ikke nok klær her til begge to. Det kan være forferdelig kaldt på fjellet. Åh, ja, dette her det er skikkelig sørgelige saker. Ja, dette her er skikkelig sørgelige saker. Ja. Det er skikkelig sørgelige saker. Ja. Jarling, nå må du følge med da. I dag skal vi snakke om høyt og lavt. Å, alt i orden, Bernt. Ja. Jeg er lutter øre. Det er flott. Altså, høyt og lavt er en slags lyder. Lave lyder er mykere og kan være vanskeligere å høre. Mm-hmm. Høye lyder er lettere å høre, men kan være ganske bråkete. Mm-hmm. Klart så langt? Ja, klart som blekk, gamle venn. Fortsett. Flott. Og da gjør vi et forsøk. Dette er veldig lavt. Mm? Hva sa du, Bernt? Jeg hørte ikke. Jeg sa, dette er veldig lavt. Du må ta det en gang til, Bernt. Jeg hører ikke hva du sier. Jeg sa ærlig at dette er veldig lavt! Det er ikke lavt, Bernt. Det er høyt. Nå gleder jeg meg til å smake på fisken din, Max Mikkel! Ja! Åh, det skal smake! Det skal smake! Ja! Nå har dere funnet ut av hva dere skal gjøre for noe, da? Nei, og det er i hvert fall ikke min skyld. Ja, det var den turen det, Petter. Det var synd at ikke du kunne bestemme deg. Fisk? Åh. Det lukter stekt fisk her. Og jeg som hadde gledet meg sånn til å stå og fiske i bekkene. Og jeg som hadde gledet meg til å stå ute på Svaberg og slenge stangen av fiske. Ja. Dette her, det lukter godt, dere, hva? Virkelig. Denne fisken er fisket av vår gode medarbeider, Max Mikkel. Ja, vi skulle ha fisket vi også, men på grunn av en liten uoverensstemmelse, da, så... Ja, så ser det hele ut å gå i vasken. Ja, det skjønner vi kranglet så fælt om hvor vi skulle dra hvis vi... Ja, vi rakk rett og slett ikke toget. Ja. Så vi kan dra hjem vi nå? Ja, vi kan. Det er til vårt. Nei, men så synd da. Ja, det er synd, ja. Nei, men dere? Kanskje Max Mikkel kan hjelpe dere? Kan jeg hjelpe? Ja, Max Mikkel fikser alt. Mener du et... Et fiskevann? Ja. Men du behøver ikke ha fjellutstyr i et fiskevann. Ja. Der kan man... Der det er inne i skogen. Oh. Ja, men en liten strand da? En liten strand? Ja. Nei, du trenger ikke strandutstyr. Der kan man bare være i stillhet og fred. Ja, nå har dere sjansen til en liten villmarkstur, da. Ja. Men da må du naturligvis dele på alt det dere har, men er dere gode venner, så går vi sikkert det bra. Jo, men altså, strandmadrassen min, den forsvant med toget. En seng
av køttgrøss og granbar. Ja, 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 altså teltet mitt, der er det plass til oss begge. Ja, men vi har jo bare en fiskestang. En fiskestang? Ja, fiskestang. Hvis dere er gode venner, så skal dere få låne Max Mekkes super-duper-duper fiskestang, spesialfiskestang. Det var den jeg fikk disse to fiskene med. La oss gå bort her. Hallo, herrbetjent. Herrbetjent, vi beklager at vi kranglet. Ja. Unnskyld oss, så meget. Ja, kunne vi være så snill å få kjøpt noen nye billetter nå? Ja, til nærmeste fiskevann, takk. Ja, det ville vært veldig fint. Tusen takk. Ja, tusen takk. Du, ja? Har jeg fortalt deg om den der kjempesløye? Ja. Her? Det er dessverre umulig, det. Hva? Ja, for det går ikke flere tog i dag. Oi. Ja, men altså... Ja, men hvordan skal vi komme dit da? Med et lite tog. Hva med lite, lite tog? Ja. Følg meg. Max Mekker fikser alt. Ja vel? Ja, ok. Har du fiskestang? Ja, også baggen her. Vent litt da. Max Mekker skulle... Ja, ja, Max fikser det for oss. Ja, vi lar dette stå og holde det. Ja, vi har med alt nå. Ja, tusen takk. Bare hyggelig, bare hyggelig. Hei, se på den reven. Den har riet sitt i et tre. Fugler bor også i trær. Eller i hull og sprekker i stein. Eller i fuglekasser. Disse fuglerevene er laget av jord. Vaktermora har revet sitt på bakken. Det er markhuset også. Måren bor i en hule. Fôret med strå for å holde det rent. Dette er en bæver. Hiet hans er nesten som et hus. Og denne krabben har en hule i sanden. Forskjellige dyr kan ha veldig forskjellige hus. Ja, ja, skitt fiske! Hva sa du for noe da? Skittfiske! Ja, skittfiske! Du holder på å være så frekk, hadde skittfiske! Det betyr jo bare godt fiske. Han mener jo bare å ønske oss godt fiske, ikke sant? Ja. Åh, på den måten da. Ja, skittfiske! Du, kast lopp deg ved å sitte kjøtt! Eventyret venter meg! Ha bra, tusen takk! Oi, ha det! Ha det godt! Vi kommer tilbake en annen musikker! Ja! Ha det! Fjellet er skjønt, nede i dalen lyser det grønt. Langt opp i fjellet, i stein og ur, der er det deilig å gå på tur. Langt inn i skogen, blant høye trær, vandrer jeg ofte i alle slags vær. Ekkoene hopper, fuglene flyr, og det er herlig blant skogens dyr. Vi får håpe at de får så mange at de ikke klarer å telle dem. Det er to. Ja, men dere. Ja.
Nå syns jeg at vi skal gå inn og smake på fisken til Max. Men det er bra! Den blir kald! Har jeg fortalt dere noen gang om den der svære, digre fisken som jeg fanget en gang?